Yes. Så da blir det brått masse kule oppdrag. Jeg vet ikke hvem vi skal bli først. Jeg tror vi bare... Jeg vet ikke hva jeg driver med her. Dette er som sagt ikke live recording, så jeg aner ikke hva jeg driver med her. Jeg driver og bytter mellom alle, bare helt random. Nå ble det til Miss Murray. Ok. Murray har oppdraget rett der, heldigvis. Så det var ikke så veldig langt å gå. Eller løpe. Hvem er så gidder å gå i slag? Det tar for lang tid. Det ser ut som jeg trenger noe hjelp å komme inn i den engine-rommet. Happy to help! Bentley tells me that the door to that room is locked down by wall-mounted power stations located throughout this blimp. I'll need you to take out all the power stations and then pry open the door by hand. No sweat, Sly. Yes. En flaske. Den er også lur å ha med seg. Jeg vet ikke egentlig hvorfor. Jo, jeg vet jo hvorfor. Hvorfor er fordi... Du får unnlokket det her dumme pengeskapet. Skal vi se, alarmen går og greier, og det er ikke bra. Her trenger vi å være raske, faktisk. For en gang skyld. Det er sånn raskhetstest her. Men der var den knust. Tre tønner. Så er den knust. Så den tåler faktisk en del, da. Pluss at det er Murray som kaster, og han er jo råsterk. Han er kanskje sterkere enn alle mine abonnenter til sammen. Kanskje. Det vet jeg ikke. 1000 abonnenter, kanskje. Dere siste abonnentene som ikke er iblant i 1000, dere er sterkere, Murray. Eller, det blir kanskje litt feil å si det, jo. Men se på muskelkraften til Murray, han er bare BAM! Så er han bare død. Det er litt moro å bare drepe alt som er. Rar. Og rar. Sånn. We killed them all. Det bordet kunne vi ikke løfte. Men den stolen kunne vi løfte. Og den kassa kan vi tydeligvis løfte. Den vakten her så hadde blitt sånn der... Veldig plagsomme, så han her tror jeg vi bare... BAM! Det funker hver gang å bare kaste en vakt på... En alarm... Hva heter det? En alarmboks-ting. Jeg vet ikke hva den boksen det heter, men den boksen. Dere vet hvilken boks jeg mener. Skal vi se. Hva kan vi kaste her? Vi har en stol. Kaboom. Vi har enda en stol. Og så er det noen vakter her som vi sikkert kan kaste også, hvis vi har veldig lyst til det. Funker jo faktisk å kaste vakter også. Det er det som er så genialt. Dø! Sant. Da knuste vi både skallen til han dumme vakta, og vi knuste den, hva heter det, alarmbokstingen. Så det var jo vinn-vinn. Sånn. Det var del 1 av oppdraget, det var ganske easy egentlig. Easy peasy, easy peasy. Lettere blir det ikke med andre ord. Skal vi se, da skal vi bort her. Den vifta der sånn, den er jo veldig vondt å falle ned på. Det er ikke vifte, det er en propell. Men allikevel, den gjør veldig godt å lande på. Hvis du lander oppi der, så blir det bare delt i to, og så splatter det blod. Så det er egentlig ikke bra. Neida, det splatter ikke blod i slag selvfølgelig, men det hadde gjort det i virkeligheten da. Hadde bare vært et blodig kaos. Damn. Jeg elsker å være Murray egentlig, for han er så sterk, så han dreper jo alt. Det jeg liker med han. Det er liksom... Du kan slåsse evigheter med Murray. Det er ikke noe problem. Ingenting blir et problem når man er Murray. Men det som er dårlig med å være han er at han kan jo ikke klatre overalt og sånn, så det tar litt lengre tid å komme seg fra A til B. Skal vi se, rå styrke på Murray her, altså. Han bare rap, boom. Sly bare spånet fra intet, det så alle. Han bare kom fra intet, han. Men det er jo helt greit, det også, da. Ja. Her må vi være veldig forsiktige. Dere ser, det er laser her, pluss sånne røde vegger. Og går man inn i de røde veggene, så tror jeg man dør med én gang, hvis ikke jeg husker veldig feil.
Mens laserne, da bare brenner du deg og tar litt liv. Det tar vel ganske mye liv for helt ærlig, men... Så jeg må egentlig bare være veldig tålmodig og... Må ikke rushe, liksom. Det går faktisk ikke an å rushe på den her. Og så, der døde vi, ja. Selvfølgelig. Vi kan ikke være nær den der heller, tydeligvis. Så det, ja. Vi startet rett her igjen, så det er ikke noe problem. Her må du være veldig intakt, altså. Og dere ser også at jeg har sånne røde vegger, sånn som jeg brant meg på der nå, og der døde vi. Ikke sant? Så det... Det er litt sånn problem her, altså. Det her er høy sikkerhet. Selv for Sly, altså. Skulle ikke tro at noe var for høy sikkerhet for Sly, altså, men det er det. Jeg var sånn veldig nære på at jeg døde. Men jeg gjorde det ikke da, jeg er litt sånn pro i Sly, se. Stå her først, og så hopper jeg over her, ja. Du blir veldig stresset av å spille det greiene her, altså. Og der døde vi faktisk igjen. Og gjett hva? Vi må ta alt sammen på nytt igjen. Ja. Dette er veldig sånn tålmodighetstest, som dere sier det verket. Der døde vi faktisk enda en gang, altså. Vi har dødd utrolig mange ganger nå, men... alle gode ting er 23, er ikke det? Ja, vi har ikke dødd så mange ganger, men... Jeg vet ikke, 5 ganger tror jeg vi har dødd, hvis ikke jeg tar veldig feil. Nå er jeg veldig dårlig på å telle, da, så... Hvis det er 5 ganger jeg har dødd, så kommenter... tallet 5 i kommentarfeltet. Og sånn, om noen år, hvis denne episoden fortsatt ligger ute om noen år, så... skjønner ikke jeg en dritt av hvorfor alle driver å kommentere 5 på denne videoen. Men det er fortsatt artig. å få 5. Hvem er det som ikke vil få 5 på kanalen sin, som kommentar? Få se, og det var det. Ja, og da er det oppdrag fullført, som det heter, på norsk. Job completed på engelsk, tilvis. Og da er det bare å komme seg ut igjen og starte på et nytt oppdrag. Det som er litt rart med det oppdraget her, er at jeg var Murray, men nå er jeg Sly. Og jeg bytta uten å gå tilbake til skjulestedet, og det tror jeg er det eneste gangen i spillet det her skjer. Hvis ikke jeg tar veldig feil, det kan en alltid skje flere ganger og sånn, men jeg tror det bare skjer en gang. Men Sly, han har 2 oppdrag i hvert fall, så det er vel på tide å bli ferdig med de uansett, alt jeg på å si. De må uansett gjøre alle oppdraget, sånn er det bare. Det er det spillet går ut på. Det høres ut som en plan. Yes, der er ordentlig drittoppdrag. Det som vi skal ta nå, det er rett og slett kjedelig. Det her oppdraget tror jeg husker at jeg feilet på en god del ganger, altså. Jeg brukte en stund på det her. Jeg vil ikke overdrive, men jeg tror jeg brukte 5 minutter ekstra på det her enn det jeg burde. I hvert fall. Men... vi får se hva som vi gjør med det etterpå. Skal vi se, vi må bare snike oss, fordi... Det som er litt dritt med å ha denne TNT-kassa på seg, er at... Blir jeg... holdt jeg på å si skutt av en eller annen vakt, så er jeg jo død med en gang. Den sprenger jo bare, og jeg er rett og slett død. Og det vil vi jo ikke skal skje. Pluss at jeg skal hente sånne... jeg vet ikke hva det er, forsterkere til TNT-en. Som gjør det her enda vanskeligere. Og det som gjør det her vanskeligst, kanskje, er at... jeg kan jo ikke drive og klatre og sånn, jeg må drive og finne veier rundt overalt. Og det er jo klin umulig når du ikke kan hoppe. I tillegg, du må rett og slett falle fra høyden og være veldig kul. Dette er et ordentlig drittoppdrag, som sagt. Dette er kanskje det kjedeligste oppdraget på hele Sly 2. Og Sly 2 har mange kjedelige oppdrag også. Men dette tar kaka.
Jeg husker at jeg klarte å få de to første ganske lett, men den siste, da døde jeg et par ganger før jeg fikk den. Det er sånn, du må bare være forsiktig, altså. Det er det som er casen her. Og det var ikke jeg. Etter jeg fikk tak i den der, så husker jeg, nå går det bare dritt. Selv om det er en stund siden jeg recordet dette her, altså. Det tror jeg nesten er et år siden, hvis ikke jeg tar veldig veien. Kanskje ikke så lenge, men det er, jo, kanskje faktisk. Rundt et år siden jeg recordet inn dette her. Og først nå driver jeg og dubler, for det har jeg egentlig grua meg til ganske lenge. For hadde jeg hatt lydopptaket til fila, holdt jeg på å si, til dette, til denne videoen, så hadde jo videoen vært ute for lengst ut på YouTube. Men dum som jeg er, så har jeg klart å slette den da. Så her sitter jeg i 2016 og dubber. Men det er jo helt greit. Jeg husker ikke helt hvor jeg feilet, det var kanskje her. Nei, det var det ikke. Jeg husker at jeg feilet. Et eller annet sted. Jeg sitter bare og venter på at jeg skal feile. Hvis ikke jeg feiler noe, så har jeg veldig dårlig hukommelse, for jeg husker at jeg husker dette oppdraget her som et skikkelig dritt oppdrag, hvertfall. Så jeg er helt sikker på at et eller annet sted her så feiler jeg. Skal vi si, oi, den vakten så oss faktisk nesten der, altså. Man bare står der og ser, vet du, på ett sted. Det er ikke sånn, går ikke rundt og leter, da står der og bare, ja, skylderen. Skylderen Max. Jeg vet ikke egentlig helt hvor vi skal den en gang, men jeg tror det tar en stund å komme seg bort dit. Det virket veldig langt. Og nå er vi selvfølgelig snart fremme, vil jeg tro. Og der ble vi sett, og der døde vi. Yes, det var der vi døde. Og så kommer det 100 forsøk til med at jeg prøver på å få denne TNT-kassa bort til dit han skal og sånn, men jeg tror jeg feiler en god del ganger til, altså. Jeg tror det er 5 minutter med kun feil, som jeg egentlig kan eventuelt klippe vekk. Jeg tror vi skal gjøre det, ja. Sånn, da har jeg klippet litt videre. Jeg døde jo utrolig mange ganger enn, eller flere ganger enn det jeg trodde jeg skulle gjøre også. Jeg tror jeg faktisk, ja, jeg brukte nærmere enn 7 minutter på dette her faktisk, å feile om igjen og om igjen og om igjen. Det var jo veldig smart av meg. Dette er den vanskeligste delen av hele oppdraget. Vi må komme oss opp på den der, men hvordan skal man klare å komme seg opp på den når jeg ikke kan hoppe? For hopper jeg ut av kassa, så blir jo den bare aktivert, og da springer det jo. Men vi kan gå opp her, og vroom! Nå funket det mer som en heis, og ikke en trampoline, men ja, det får gå det også. Og nå er vi nesten i mål. Vi er bare nesten i mål, da. Jeg må jo faktisk helt bort der også, og det tar jo litt tid. Komme seg helt bort der. Og blir jeg skutt av vakten? Det er jo spørsmålet. Det er spørsmålet. Nei, vi ble ikke det. Vi ble faktisk ikke det. Og nå ser du bare at jeg rusher ned, for jeg var så drittlei det oppdraget her, sånn. Når jeg spilte inn det her i hvert fall, da var jeg så drittlei. Så var det sånn her, ja, endelig! Og så ble jeg kanskje skutt, eller ble jeg ikke skutt. Skummelt å se på, ikke sant? Det er litt skummelt, jeg synes det selv. Og der ble vi skutt. Og så måtte vi ta hele greia på nytt. Neida, vi måtte ikke det. Selvfølgelig ikke. Hvis jeg måtte det, så hadde jeg bare ragequittet hele spillet, tror jeg. Og ikke godi å spille slimer i hele mitt liv. Men dere ser jo hvor vi skal, og det blir jo ikke lett når vi skal være i denne kassa. Jeg må opp på den vifta, så driver du og roterer rundt her. Eller den, hva heter det? Det heter ikke vifte, det heter propell. Propell heter det. Og jeg må opp på den der, mens den driver og spinner. Og ja, jeg kan ikke hoppe, som sagt. Jeg kan faktisk ikke hoppe når jeg er i denne kassa. Men det gikk bra denne gangen. Og forhåpentligvis neste gang også. Hvis det blir noe neste gang, da. Nå er vi nesten fremme. Nå er vi faktisk nesten fremme. Og det gleder jeg meg til, for det oppdraget her, det er kjedelig. Like videoen hvis du synes dette oppdraget er veldig kjedelig. Det synes i hvert fall jeg. Men nå sprenger det, og det er litt kult da.
Ok, ja, oppdraget er kult igjen. Det sprengte. Men der var oppdrag fullført. Så lett var det. Vi ødelegger faktisk blimpen min på en rar måte.